Nå som vi har et uttrykk for kapitalen gitt som en funksjon av arbeidskraften L, så kan vi sette den inn her i den funksjonen her, slik at vi får et nytt uttrykk for P som er kun avhengig av L. Så vi har at, da kan vi skrive at P er som før B gange L alfa gange K beta. Og nå setter vi inn det faktum at vi har funnet at K er like 1 over R beta. Det var B da. Sånn, og da var det store B minus WL opphøyd i alfa. Sånn. Nei, vi skal ikke være alfa der. Det skal være sånn bare. Sånn, ja. Det skal ikke stå 1 over R. Det var litt feil, rota litt. Det skal stå 1 over R der. Skal vi se. 1 over R, B minus omega L, ja. Sånn. Så da setter vi inn det inn her, så da får vi at P er lik B L alfa, og så blir det parentes da. 1 R, B minus omega L, opphøyd i beta. Når vi har et produkt her, 1 over R ganger det som er i parentesen, så kan vi da opphøye enkeltledda. Så da får vi B, L alfa, og så får du 1 over R i beta, ganger med parentes B minus omega L, opphøyd i beta. Hvis vi nå flytter litt på dette her, så får vi at B delt på R beta, ganger L alfa, B minus omega L opphøyd i beta. Og det var det vi skulle vise. Hva er det egentlig vi har gjort nå? Ja, vi har redusert dette problemet her nå, som vi var utgangsmålet vårt, nemlig å finne maksimale L og K, finne da maksimal produksjon under budsjettligninga. Budsjettligninga har vi brukt her for å redusere en variabel, og dermed så sitter vi igjen med følgende problem. Vi har dermed redusert problemet til følgende. Vi skal nå finne maksimum av kun L, ikke sant? For vi har fjernet K fra problemet. Hvor da P er da gitt en funksjon kun med hensyn på, på L. Nemlig B over L beta. L alfa ganger B minus omega L opphøyd i beta. Og husk at her er det bare én variabel. Og vi har ingen begrensninger utover at L skal være positiv. Siden vi nå har brukt budsjettligninger til å redusere problemet. Så nå har vi på en måte gjort problemet litt enklere. For nå har vi én variabel i stedet for to variabler.